Hei, i den forelesningen her så skal vi se nærmere på læreboka som sammensatt tekst. Og det vil si at vi skal prøve å se på hvordan elever leser lærebøker når de består av både tekst, overskrifter, bilder, diagrammer, hyperlenker og så videre. Jeg har tatt med meg et par eksempler på lærebøker, en fra engelskfaget og en fra naturfag. Og vi skal begynne med naturfag. Denne boka her, det er Eureka for 10. trinn, naturfag for ungdomstrinnet. Og denne boka er jo selvfølgelig delt opp i mange kapittel etter forskjellige naturfaglige emner, økologi, kjemi, biologi og så videre. Jeg tenkte vi skulle hoppe direkte til kapittel 3 først. Det er et kapittel som handler om karbonatomets kjemi. Og det som er veldig fint med de lærebøkene her, det er jo at de er delt opp i sånne dobbeltoppslag. Så det vil si at hvis vi ser på siden til venstre først, så inneholder det en sånn helsideillustrasjon av et pulver som blir sluppet ned i væske, og så skjer det en eller annen mystisk kjemisk reaksjon. Det er ikke noe bildetekst her som forteller oss hva det er for noe, så vi er overlatt til fantasien eller til kjemikunnskapene våre for å prøve å få noe svar på hva vi ser her. På den andre oppslagssiden til høyre så ser vi da hovedoverskriften karbonatomets kjemi, og så finner vi også to avsnitt med tekst. Det første avsnittet med tekst, det inneholder først og fremst faktaopplysninger fra kjemi. Hva vet vi om kjemi, og hva vet vi om karbonatomet? Jo, det vi vet i dag, det er at vi kjenner til oppbygninger og de kjemiske egenskapene til omtrent 30 millioner forskjellige stoffer. De fleste av de stoffene er bygd opp av kjeder av karbonatomer og hører til den gruppa stoffer som vi kaller organiske forbindelser. Her ser vi at ordet vi er brukt for å inkludere leseren med i denne kunnskapen. Men dette er altså da først og fremst faglig informasjon og faktaopplysninger. I det andre avsnittet så finner vi egentlig to andre typer informasjon. Den første setningen forteller oss hva kapitlet skal inneholde, og den fungerer altså da som en slags veiledning eller en oversikt til leseren om hva som kommer av informasjon etterpå. I det kapitlet her så skal vi se nærmere på tre viktige grupper av organiske forbindelser: hydrokarboner, alkoholer og karboksylsyre. Det er den første typen informasjon i andre avsnitt. Den andre typen informasjon er en opplysning som knytter kjemi som fagfelt an til vårt hverdagsliv og vår erfaringsverden. Mange av dagligvarene våre, som bensin og andre oljeprodukter, mat, godteri og kosmetikk, inneholder denne typen stoffer. Så det betyr da i praksis at boka forteller oss at når vi lever vårt liv, fra vi står opp til vi legger oss om kvelden, så er vi da omgitt av karbonatomer i forskjellige forbindelser. Nederst på gruppa på siden så finner vi også en nettadresse som vi da selvfølgelig ikke kan klikke oss direkte inn på fra boka, men hvis vi sitter foran en PC eller har med en annen enhet med nettilgang, så kan vi gå inn og se hva som står der. Så skal vi bla opp til et av underkapitlene i kapitlet om karbonatomer. Det som er veldig fint med denne boka her, det er jo at den har sånne dobbeltsidige oppslag. Så det betyr at hvis jeg slår opp på side 48 på delkapitlet egenskaper til hydrokarboner, så finner jeg jo da en overskrift her, informasjon med faktaopplysninger nedover. Og på den andre siden i oppslaget så finner jeg da mer tekst, mer illustrasjoner, og nederst så finner jeg et sett med nøkkelspørsmål i en boks, og også en utfordring som da ser ut som å være en slags problemløsningsoppgave. Og denne fine sammenhengen da, der man kan slå opp på en side og få all teksten sammenhengen, kan gjøre det veldig enkelt for enkelte elever å få oversikt over det som skal forstås. Det hadde vært vanskeligere hvis den teksten var spredt utover flere sider, og man må for eksempel bla frem og tilbake for å finne informasjon eller for å koble tekst og bilde. Vi skal se litt på den typen illustrasjoner som vi finner i oppslaget. Noe av det som kanskje er mest iøynefallende eller gjenkjennbart, er jo dette bildet av en lighter. Og en lighter i seg selv er jo ikke noen sånn umiddelbar kobling til fagfeltet egenskaper til hydrokarboner. Så da må vi se på bildeteksten. Og i bildeteksten så står det da litt informasjon om gassen butan. Butan er en gass ved romtemperatur. I en lighter er butan under så høyt trykk at stoffet er i en væsketilstand. Så det er altså en forklaring på hvordan en gass, butan, kan da forekomme i væskeform inni en lighter. Gnisten som dannes fra en lighter antenner den butangassen som strømmer ut.
står det da. Så det her gir da en slags forklaring på hvordan en gass kan forekomme også i væskeform, og at det her er en egenskap ved hydrokarboner og hydrokarbonforbindelser, og det gir også en kobling til hverdagslivet, fordi at den her enkle bevegelsen med å tenne på en lighter, det er da et eksempel på at en gass blir antent. Så ser vi også andre typer informasjoner. Vi finner en tabell øverst til høyre. Tilstanden for et alkan er avhengig av antall C-atomer i molekylene. Det er en forholdsvis abstrakt formulering, for det er jo slett ikke sikkert at en leser vet hva ordet alkan betyr, og kanskje heller ikke begrepet C-atom eller begrepet molekyl for den saks skyld. Hvis vi ser inni tabellen, så finner vi egentlig ikke noe mer ordforklaringer eller begrepsforklaringer, og det betyr at hvis vi vil forstå hva den overskriften til tabellen betyr, eller hva det ordet alkan refererer til, så må vi se i teksten. Det betyr at vi må koble lesing av tabell, lesing av tabelloverskrift og innhold, med lesing av hovedteksten. Så ser vi også et søylediagram som da har to akser, antall C-atomer i molekyler for noen alkaner, og kokepunkt oppgitt i grader Celsius. Og her forekommer også begrepet alkan, som da heller ikke er forklart her, så det betyr at det også må da, det krever at leseren da går til hovedteksten for å lese. Det kommer også faktaopplysninger her i teksten som følger under diagrammet. Alkaner med 1-4 C-atomer er gasser ved romtemperatur. Det er ikke en nødvendig kobling til bildet av lighteren, men likevel så kan vi si at begge de to informasjonsbitene her, altså at butan kan forekomme i væskeform og så bli antent av en lighter, og at alkaner med 1-4 C-atomer er gasser ved romtemperatur, her er en sånn logisk kobling til en mer overordnet forståelse av overgangene mellom gassform og væskeform for en del kjemiske stoffer. Nøkkelspørsmålene er i hovedsak to typer, altså hvilke to stoffer og hvilket av stoffene. Her ser vi spørreordet hvilke, det etterspørres en bestemt type faktainformasjon. Og så de to i midten, hvorfor er og hvorfor flyter, som da spør etter årsaksforhold. Nå kan det være at vi kan finne informasjon her direkte i teksten, spesielt når det gjelder hvilke spørsmålene. Men årsakssammenhenger er ikke alltid like klar, og da kan det hende at leseren må kombinere informasjon fra bildet eller fra diagram og selve hovedteksten i kapitlet. Så det var et eksempel fra naturfag, boka Eureka. Så har jeg med meg et eksempel fra en engelsk bok for 9. trinn. Den heter Crossroads, og er også da beregnet på ungdomsskolen. Den boka her er organisert i forholdsvis store hovedkapitel. Her ser vi et av dem, det første, det heter The USA, som da er et kapittel som introduserer forskjellige aspekter av amerikansk kultur, historie, politikk og så videre. Og her ser vi da på samme vis da, at vi har et dobbelt oppslag med en illustrasjon til venstre som viser en ørn og det amerikanske flagget i bakgrunnen. Det er slett ikke sikkert at alle elever vet at den ørnen her er et slags nasjonalsymbol i USA. Så det er så for en egen kulturkunnskap som må læres. Så finner vi da hovedoverskriften, The USA, tallet 1. Og så finner vi da også ett avsnitt på engelsk som inneholder informasjon om USAs politiske posisjon i verden. Og her står det da for eksempel da, at USA er verdens eneste supermakt. Her finner vi også eksempel på at læreboka henvender seg direkte til leseren for å etablere en relasjon mellom den faglige kunnskapen og leserens egen livsverden. Do you know how the United States was formed? What is the climate like? What kinds of animals live there? What happened to the Native Americans? Og så videre. Så her stilles altså spørsmål. Vet du? Hva skjedde med? Og så videre. Og så kommer det da informasjon til slutt. Alle de spørsmålene her, og flere til, vil bli løst, eller funnet svar på, eller håndtert på en eller annen måte i kapitlet. Vi skal slå opp det på en av deltekstene. Det er en deltekst som handler om den amerikanske cowboyen som figur. Den starter på en side her, og det som vi ser her, det er jo at teksten, tekst F, The American Cowboy, begynner midt på siden. På den øverste halvdelen av siden så finner vi spørsmål eller oppgaver som hører til forrige tekst.
Det i seg selv kan for enkelte elever være forvirrende. Det mye tekst å forholde seg til, og det ikke åpenbart logisk at det her vi skal begynne å lese. Så derfor er det viktig at vi helt eksplisitt trener elever i å identifisere overskriftstyper og finne ut hvor teksten starter og begynner hen, spesielt i sånne sammensatte tekster der det kombinasjoner av flere tekster, bilder og så videre. Så ser vi også det som veldig karakteristisk for en del bøker i språkfag. Det en liten gloseliste ved siden av, og her finner vi da sentrale ord som man må kunne. For eksempel multiply, altså det å øke med multiplikasjon eller gange eller fordobles. Cattle, som da et ord som betyr cows and oxen, altså kyr og oksa, kveg som vi sier på norsk, og så videre. Så ordene blir forklart på engelsk, og hvis da eleven ikke forstår det engelske forklaringsordet, så må han da igjen slå opp på norsk. Men det også en del ord her som kan være vanskelig å forstå, som ikke forklares i gloselista. På den aller første linja så møter vi for eksempel surprisingly, altså overraskende nok. Og lenger ned så møter vi også ordet heyday, that was the heyday of the American cowboy. Og det også da et ord som ikke forklares i gloselista. På den høyre sida så ser vi et godt eksempel på hvordan bildetekst og bilde kobles. Her ser vi et bilde av en okse som stirrer direkte mot leseren, og i bildeteksten så får vi da servert en replikk som da denne oksen sier «Howdy, I'll see you if you ever come to Texas». Så det et eksempel på hvordan en lærebok kan være en sammensatt tekst. Det ikke alltid sånn at det eksplisitte sammenhenger mellom tekst og bilde, og det heller ikke sånn at det logisk for oss hvilken rekkefølge vi skal lese i, om vi skal lese teksten først eller illustrasjonen først. Det en del av utfordringen med å lese sånne multimodale tekster.